da skal vi droppe pucken I Stjernehallen. Vi møter gulljagende Sparta og sluttspillsjagende Stjernen. Og nå ser det jo ut som det økonomiske I ferd med å rette seg. Det jo utrolig hyggelig at det blitt tatt initiativ til det, og folk har vært villige til å støtte opp om det økonomiske for Stjernen nå. Og alle de involverte. Det fantastisk bra gjort av alle sammen som har stilt opp og gjort det mulig for Stjernen. Det vel ikke helt I boks enda, men det vel så å si det. Sparta på tredjeplass I Gateligaen. Riktignok har noen kamper mer spilt enn Storhamar blant annet. Stjernen jager jo fortsatt den sluttspillsplassen. 8 poeng bak Furuset. Og da må vi slå for eksempel Sparta. Vi må ha noen seier som ikke forventet I hvert fall. Tidligere til at vi må vinne de kampene som vi må vinne. Vi får kontroll på pucken. Thomas Horavik og Mats Knudsen jo ny siden var sist. Det 2 minutter. Sparta spiller 5-4. Skadesituasjonen jo fortsatt der for Stjernen, men litt lysning I tunnelen jo. Lindmark har I hvert fall skiftet, og så kommer Sparta inn 2 mot 1 av Daniel Wissner som har det pøkken. Forholdet slått en tvers over. Høyre Lindmark og Jon Olsson I hvert fall tilbake. Lindmark satt jo opp I tredje rekka. Det blir vel ikke alt for mye spill på Lindmark kanskje, men han det noe... Hvor jeg får ført opp på lagomstillingen, så det Jonas Andersen går inn og skyter bare pøkken, treffer tverrlegger. Ser ingenting der, Tom Johansen. Pøkken har Jonas Solnes. Stjernen fylt vel om 5 sekunder. Det bra avspill, pøkken gir Antoski, Antoski skyter. Tom Johansen gjør det bra, og blokkerer. Oravek på isen. På pøkken der, Oravek. Får ikke kontroll på den. Treffer ikke Vittnes. Eskesen slipper den opp. Får vi etablert oss. Pøkken ut til Junti. Junti løper pøkken tilbake igjen. Pøkken til natt fra Thomas Oravik. Og vi leder 1-0. Det glimrer den passningen av Oravik til David Nasse setter den I målet. Og Stjernen leder 1-0. 5-20. 8 ut I første periode. Rømmes for blokkering. Da Nygaard vinner droppen, Rian Lindmark har den. Bøkken går inn I botten til Yates og blokkerer. Nygaard, bra droppa igjen Nygaard til Lindmark. Lindmark skyter, pøkker fra den retning, går utenfor. Grøtvedt støtter oppi. Pøkken går til Jakob Kraus. Kraus I skyter mellom bena og 1-1. Litt billig det målet der. 6.46 tida I første periode. Da står det 1-1 Jakob Kraus. Mark mot Sundt I droppen. Vinner vi den. 5,5 sekunder av utvisningen til Bjønnes. Pøkken ned, der Hjalmarsson I duell med Holøs. Kommer Sundtarn til å hjelpe, og så det Lindmark veldig bra slett ut til Johan Olsson, så skyter, og så det ny 2 minutter. Bra, Yates langt ute, og får det skuddet på seg, så det, kan vi få den på målet. Går Johansen, så skyter Lindmark igjen, og Sparta skal en ny mann ut. 5 sekunder igjen av utvisningen nå. Så kommer den på målet. Der Tommy med botten. Slipper pøkken. Det bra, Tommy. Pøkken til Oravek. Oravek legger igjen. Og så Nygaard for å skutt. Får ikke pøkken igjennom. Pøkken til Dan Nygaard. Nygaard legger til Thomas Oravek. Oravek legger den pøkken til David Nath. Nath går dessverre på fra pøkken. Pøkken igjen til Oravek. Litt til Nath. Nath bra tanke ut I midten her. Han fant det dessverre ikke Dan Nygaard. Nygaard gjør en god jobb. Gjør
at Oravek tar pøkken. Oravek til Nath. Nath heldig glur igjennom. Og så bra redning av Jess. Oravek tar pøkken igjen. Oravek til Nath. Ser sånn. Det var funnet tonen i hvert fall. Håper det bare på isen. Ja, blir det stjernen skal spille 5-4. Så går pøkken over Vante. Det Jonas Håler som får 2 minutter for å skyte pøkken over Vante. Håper det lengste der Holesen, at han slapp det, men Hansen sier at du må ut. Vi får ta muligheten i 5-4. Pøkken ut til Olsson. Olsson får ta over det til Junti. Får se om vi får børsa til Junti, men det veldig vanskelig, for alle lagene har en mann høyt på han, synes jeg. Pøkken ut til Johan Olsson. Og så Junti. Ja, så treffer du ikke der. Det var synd. Han først fikk muligheten. Oravek synes jeg virker som en smart og god spiller som vi har fått tak i der. Så det skudd som går til side for målet. Var det galt på køllene også ut i. Det 15 sekunder igjen av første periode. En periode vi har vært best i, synes jeg. Uten å være alt for røde øya. Vi får håpe at vi kan fortsette hvis vi spiller sånn her i... Og så får vi trøkka igjen! Gjør vi det? Ja da! Det gjør vi! Men det ikke noe syn på at vi leder. 2-1. Etter første periode heller, og det goalgetteren Krusen Avestad som setter den i målet. 19.56 det vel tiden viser. Stjern leder 2-1. Ja, skal vi rette den tiden til 19.58 ut i første periode. Og vi går da til pause på ledelsen 2-1 over Sparta, det fortjent. Og vi begynner også å skudde opp med 18-6. Gjør det bra, pøkken til Thomas Oravek. Flipper den ut i midtsonen. Der Jan Toske, så blir det håndpassning. Navestad i droppen, tappte den. Sparta kontroll på pøkken. Pengbert legger den ned i borsjone. Tommy Hansen stopper pøkken. Pøkken tar Mikael Eskesen. Pøkken til Nath. Pøkken opp til Oravek. Her får vi nesten pøkken Avestad har med seg Nath. Og så får vi ikke inn den. Gates er her og blokkerer. 2.59 gått andre periode. Stjerne det fortsatt. 2-1. Sånn får jobba den ned. Her Goldsteinfeldt. Goldstein treffer fra skøyte Hermansson muligens. Hermansson gjør i hvert fall en god jobb. Vestner til Hermansson. Legger pøkken ned til Vestner. Så det 2 minutter på Sunds. Sparta spiller 5-4, Sunteren ut i 2 minutter. Pøkken ut til Ura Durko. Durko til Petter Vittnes til Martin Røymark. Til Vittnes. Vittnes skyter, og så må det opp for å skåre. Og Martin Røymark, og der 2-2. Sparta skårer spiller 5-4. 4-0-7 tida i den andre perioden. Til Åsum i styring, og så det millimeter fra at han går inn med Jonas Andersen, gikk i stanga og på streken og ut. Her er det flyt. Pøkken igjen til Jonas Andersen. Sparta er i hvert fall bedre med nå, for å si det sånn. Pøkken har gjort durk. Pøkken løper pøkken til Petter Vittnes. Ned til Martin Røymark. Røymark får 2 på seg. Eskesen får jobba den pøkken videre opp på Nath. Oravek får den pøkken. Oravek får med seg Nath. Finner Nath. Det en veldig god redning av Matthew Yates. Så må Nath i målet. Da blåser man avspillet. 6-16 ut i andre periode 2-2. Sparta spiller 5-4. Passningen der var det det var. Nath forfølger, forsøker å legge til Oravek.
Johannes. Offside var det, og så det ikke gått ut av Sparta, så det Nath som får det, legger den bak ryggen til Orovik. Så får vi ikke inn den pucken. Veldig bra jobba hjemme av Jonas Oløstad. Pucken har vi kontroll på med Chris Grøtvedt. Oppført Ørjan Lindmark. Lindmark legger den til Nath, Nath styrer pucken. Ja, glimrende pøk opp I midten til Jakob Krav, så setter den 3-2 på Sparta. Og setter sitt andre mål, Jakob Krav, tror jeg Jura Nurko som slår den krempassningen. Og Sparta opp I fyringen med 3-2 etter 11.51 ut I andre periode. Peter Engvart som slo den passningen, og glimrer den passningen. Og bakdøra der, Durko. Pucken av Erik Leverstrøm. Og Bjønnes får gitt den videre, og så det Kraus som kjøker. Mellom bena igjen denne gangen, og Tommy Hansen med blokkerer. 15.32 ut I andre periode, Sparta leder 3-2 av tyngre nå Sparta. Da legger ned til Hjalmarsson. Så veldig senere blåseren der Tomar Hansen. Nå tror jeg Navestad inn og blir forbannet. Så må Hjalmarsson gjøre det. Det 50 sekunder igjen av andre periode. Hjalmarsson får 2 pluss 2 minutter. Jeg hørte ikke hvorfor. Det en periode som helt klart har vært Sparta sin. Og så det stor mulighet for ikke. Kommer Kristiansen inn på backen. Sparta har vært helt klart det beste laget I andre periode. Ikke med å si på at det 3-2 til Sparta med tanke på den andre perioden. Vi kunne kanskje vært litt mer heldige med den første og ledet 2-0. Og sånn det noen gang. Det må nok opp en nivå I tredje, skal vi vinne. Men det får vi håpe vi klarer. Vi virker sletende. Nå Sparta har hevet seg. Det får vi jo se. Pucken har Petter Vitnes. Så tida over. Ja, Sparta leder 3-2 etter to perioder. Skuddet 26 for stjernen, 23 for Sparta. Sund. Får slett den ned. Ro Isneim og Patrik Husen til Sundtaren igjen. Så får vi igjen den pøkken I Hjalmarsson. Hjalmarsson får 2 minutter, 3 minutter. Og så blåser Hansen igjen. Leverstrøm har pøkken. Vestene forsøker å få den, klarer ikke det. Hjalmarsson legger den på mål, det var tanken. Stopper I Durko, og så legger Hjalmarsson nede. Og så Vester på banen på et eller annet. Og Roes står opp for Hjalmarsson, regner jeg med. Her blir litt temperatur her. Begge to I dusjen, tenker jeg. 7.51 ut I tredje periode.
det var jo lite lurt da, det var slå på publikum. 7.51 ut I tredje periode. Vestby får I hvert fall matchstraff, om det blir resten av matchen her, om det blir mer, det vet jeg ikke. Også Rois måtte ut. Det ikke så lett å høre hva Spiker sier her dessverre, så jeg fikk ikke med meg alt heller. Vi skal I hvert fall spille 5-4. Til Oravek. Og blir det litt trangt. Oravek har fortsatt pucken. Slipper til nå til Oravek til Navestad. Navestad ut til Junti. Røymaker god jobb der, pucken over vante. Bytter vi rekke. Olsson Lindmark på isen, samme Sund Hjalmarsson. Og veldig bra pass av Hjalmarsson til Lindmark. Og Martin Ylven på isen. Pucken til Hjalmarsson, Hjalmarsson til Olsson. Olsson får styring, og så får du styrt, men går dessverre utenfor. Jeg lurer på om det var Lindmark som var der. Ja, det var synd. Så går Tommy Johansen over ende, etter å ha fått seg en smell muligens. Ser ut til å gå bra med Tommy. Oppen godt, hvem får kontroll på den? Her det Jonas Andersen, Andersen inn, spiller, og så det scoring med Göran Hermansson. Jonas Andersen til Göran Hermansson, 15-27 ut I tredje periode. Setter Sparta 4-2. Vi kommer ut med droppen vel. Oravek slipper til Mikael Eskesen. Eskesen opp til Nath. Nå slipper pucken til Navestad. Nath har forsøkt å dra. Det gikk ikke. Durko kommer I veien. Pucken til Oravek. Oravek får en pucken Oravek. Og så slår den inn foran. Så det styring. Og så det synd. Bra Navestad får styrt på målet der. Men inngår det ikke gjeldt seg med. Og Sparten går inn. Icing, 16 på holder pøkken inne, Sund skyter, pøkken ikke gjennom. Pøkken til Jonas Andersen. Og så det godkjent skåring. Og Sparta opp I 5-2. Og da går det her ikke veien for stjernen, det Göran Hermansson. Som setter 5-2-17. 16 ut I tredje periode. Her 27 sekunder igjen av matchen. Vi gjør helhjertet innsats mot Sparta. Sparta drar I lengste strå. Vinner denne kampen med 5-2. Sannsynligvis ikke det skjer noe helt på tampen her. Her 15 sekunder igjen. Uavek har vært positivt bekjennskap for meg, synes jeg. Har fungert bra I spallen med David Nath I dag. Men Sparta vil rykke fra på toppen av tabellen. Og har seriegullet I hvert fall ut på gli, hvis vi kan si det sånn, det kan vi jo gjøre. Men bra innsats av stjernen. Avslutter med på noten gjennom matchen. Vi vinner skuddet med 34-32, men Sparta vinner kampen med 5-2. Ja, da vi ferdige med søndagssendingen også. Det går for øvrig også I reprise på mandag, så vi også ferdige på mandag. For dem som vil ha det inn med T-skjø. Og bare si en ting til før jeg går av lufta her. Det stort brytestevne I Kongsdalen den 9. og 10. februar, hvor det kommer mange gode internasjonale brytere her, fra blant annet Romania og Russland, og forhåpentligvis polska, svensker og våre egne helter. Vi skal prøve å komme tilbake til litt mer stoff om det neste uke. Men da skal jeg takke for meg, og si tusen hjertelig takk for at dere har sett på. Så skal jeg gå hjem og kose meg med litt kald mat, og så skal jeg stå opp grytidlig I morgen tidlig for å kjøre poden I barnehoven. Tusen takk for meg, og vi ses igjen neste uke. Ha det bra! We'll be right back.
Dagens samarbeidspartner er Tatrufjellets Trelast. Byggkjøp Knatrufjellet Trelast på østsiden får du nå rimelig til eksklusiv parkett, tøff slitesterk laminat, trevirke til riktige priser, ferdigmalte paneler, også umalte, detaljer for utsmykking. Og i vår maleravdeling hjelper Anette deg med trendige farger. Du får det du vil, sier Anette. Drømmefargen hos Byggkjøp Knatrufjellet på østsiden. Stabil data på Kråkerøy har det du trenger. Vi skreddersyr datamaskiner som vil passe for deg og ditt formål. Hardware- eller softwareproblemer? Nettverksløsninger, antivirus og brannmur, oppgraderinger, vi hjelper deg. Service og veiledning er en selvfølgelig og stabil data på Kråkerøy. A-betong, vi strekker oss lenger. Beste løsninger for levering der du vil. Spør Abedong. Varda finner du midt i sentrum ved parkeringshuset. Ben har lagt pizza i over 40 år. Blant annet opphavet til tomatsausen og den hvite sausen. Først i Norge på pizzaproduksjon. Har vi Norges beste pizza? Hvis du ønsker det, bringer vi Varda-pizzaen hjem til deg.